pinter er sabla vanskelig. Det man spiller på veldig små flater, og veldig mye av det man sier ikke det man sier. Altså det, vi tenker en ting, og så uttrykker vi noe annet, altså tilsynelatende. Så det preger dette. Hvis vi skal koke det ned til beinet, så er det jo et stykke om livet selv, en eksistensiell fortelling. En relasjon mellom to mennesker i en ekstrem situasjon. Det er, håper vi at det skal bli morsomt, og det er også egentlig ganske spennende. Si at en krimhistorie er kanskje litt for slitt, men det har i hvert fall, hva skal jeg si, det har spenning, helt klare spenningselementer i seg, som man får svar på helt til slutt. Eller gjør vi det? Godt sagt, Tom. Nei, men jeg kan ikke spille sånn. Men hvordan skal du gå om den? Du må jo først få det, for du skal koste deg på. Ja, men altså, vi kan godt si at realistisk sett så er jeg enig med deg. Jeg burde ha en som har klemme, som klemmer over på det her, men det har vi ikke. Jeg vil bare si at jeg har full kontroll på det våpenet mitt. Ikke noe sånn tullball som... Ja, men du ligger stort sett på senga, du. Ja, men jeg har full kontroll.